Ja, her på TBS-galleriet så er utstillingen en temautstilling. Og temaet mor og barn, og opprinnelig trodde jeg at jeg skulle også ha med et ord til, nemlig utsikt. Men det har vi ikke rukket. Så temaene de viktigste tingene i mitt liv. Familien min. Stort sett så har jeg brukt mine barn og barnebarn som modeller. Dette et bilde som har en ganske komplisert historie bak seg. Det ble solgt i 1992 til en herremann som hadde det i 20 år. Og så ville han ikke ha det lenger, og så kjøpte jeg det tilbake. Og da hadde jeg bildet foran meg på mitt atelier i Sverige. Så gikk jeg løs på det, fordi jeg tenkte meg selv, nå har jeg et barn som står og ser den fjorden en gang til. Men jeg voksen. Å kombinere det med barnets blikk og den voksne utførelse, det mitt mål. Slik at dette bildet blitt helt forandret. Det blitt en annen verden etter at jeg arbeidet med nesten et år. Enda mer dramatisk. Jeg føler selv at jeg et barn i dette bildet her. Som du ser på dette bildet, kalles for tantebarn. Det tanten, det lille barnet, som ble tatt opp etter et bad. Her har jeg prøvd å lave den intime situasjonen så frisk som mulig. Jeg prøver ikke å pensle ut tingene for at de skal se nydelig ut, men jeg maler så grovt jeg kan. Sånn som her for eksempel, i armen og hånden, så ser man tydelig at det penselstrøk, som jo egentlig kanskje ikke skulle vært der. Men når man går på avstand, så ser man at det en arm og en hånd. Og som du ser, så prøver ikke jeg å gjøre bildet helt ferdig. Dette her jo da løselig antydet, bare med strøk sånn, for å fortelle at her det enten noen ben fra en skjørt eller en benklær. Og som du ser, så har ikke jeg gjort den foten ferdig. Men det ingen som har brydd seg om det, som har sett bildet. Og så vil dette fremstå klarere, de to hendene her. Også grovt malt, men skal ses på avstand. Som du ser, så dette et bilde som jeg kaller for busstopp. Og motivet jeg tatt fra Bygde og Allé. Og så har jeg diktet videre på bildet, slik at jeg har gått inn i en sånn... Jeg synes nesten dette virker som en italiensk bakgård. Men det rett og slett midt i Oslo. Og så har jeg lavet en liten cupido der. Altså en liten naken guttunge. Så det ikke ren naturalisme. Jeg har jo diktet, og jeg dikter. Jeg har prøvd å dikte inn i bildet. Og som man ser kanskje også på høyre side, så det en liten skolepike som løper forbi. Ser du at under her, så det en grønnlig tone. Oppå det har jeg lagt en rødlig rosa tone. Og da virker det som under grønnere, og dette virker rødere. Det mange sånne optiske ting som foregår i et maleri. Gule prikker på den blå, sorte bakgrunnen. Og det står ikke noen bok at man skal gjøre, men det har jeg funnet ut at man kan gjøre. Som du ser, så har jeg ikke prøvd å gjøre bildet til å bli et sånn ferdig bilde. Bildet litt grovt malt, og det skal kunne synes på avstand, og da blir det riktig. Det jo min teknikk da. At jeg prøver å male så grovt som mulig, slik at det samler seg på avstand. Okay, disse to motivene, som heter altså henholdsvis efterbade og høytlesning, spesielle i den forstand at jeg har startet med å tegne opp på gamle, avlagte, dårlige trykk, som ikke jeg var fornøyd med i det hele tatt, men som var papir av så god kvalitet, at jeg har preparert det gamle papiret og tegnet nye motiver oppå. Og det gamle motivet har ingenting med det nye motivet å gjøre, det to vidt forskjellige ting. Det nesten radert bort, men det der. Så det skinner igjennom i sånne små skygger. Den innerste firkanten du ser her, det gamle bildet, det gamle motivet, altså trykket, som nå vekk. Men det der allikevel.